Velkommen til en kort presentasjon av Zoomit. Det er et lite verktøy fra Sys Internals, som ble kjøpt opp av Windows. De har lagd mye bra, men nå skal vi snakke om Zoomit. Det er et verktøy som er handy å ha når du skal lage screencasts, eller når du viser skjermen din på projektør. Du bruker det hovedsakelig til to ting. Det ene er å zoome inn på detaljer på skjermen din, eller til å annotere eller fremheve ting som du viser. Så nå skal jeg besøke NTNU. Og vi skal zoome litt inn på det hovedbildet her. Da er den vanlige snarveien Ctrl 1, og det funker så lenge zoomet kjører i bakgrunnen, det vil si at jeg starter opp. Jeg kan nå bevege meg rundt. Hvis jeg vil zoome mer inn, så kan jeg scrolle med hjulet inn og ut. Og vi ser den eneste ulempen med det her, det er at når vi zoomer for langt, så blir det dårlig oppløsning. Og det er rett og slett fordi at vi forstørrer bildet sånn som det opprinnelig var, så vi får ikke noe flere piksler. Men det kan være hendig hvis du har lyst til å fremheve et eller annet i et stort bilde. Escape for å avslutte zoom-modus. Hvis du skal annotere eller tegne på bildet, så er den vanlige snarveien Ctrl 2. Da kan du tegne med musa ved venstreklikket. Vi ser at nå fikk jeg et kryss i stedet for den vanlige markøren min, og den fikk en farge. Fargen kan du skifte ved å trykke på bokstaver. R for red, Y for yellow, B for blue, P for pink, og det var kanskje noe mer, husker du ikke? Vi skal ha blå, og vi skal markere flyet. Da kan vi bare tegne på frihånd. Det blir ikke så veldig fint når du gjør det sånn, men det holder. Du kan lage firkanter som ser finere ut med kontroll, og så venstreklikk med musa. Du kan lage streker for å understreke et eller annet. Kanskje under her med shift og kontrollklikk. Der har vi en. Og så kan vi lage piler med shift og kontroll, og så klikk. Kan vi lage en pil her som går mellom de to flyene. Hvis du trenger å skrive, så kan du gjøre det også. Da er det bare å stå en plass, og så trykker du T for type. Du kan få større og mindre tekst med å bruke scrollehjulet på musa. Og da skal vi bare skrive NTNU her. NTNU. Når du er ferdig å skrive, så trykker du escape. Og sånn kan vi holde på. Hvis du vil ha et hvitt lerret å skrive og tegne på, så trykker du W. Vil du ha et svart lerret, så trykker du K for black, sort of. Da mister du det du har gjort, så nå trykker jeg W. Jeg tegner litt. Hvis du vil starte på nytt igjen, så trykker du bare W. Vil du ha svart bakgrunn, så trykker du altså K. Og det kan være veldig effektivt av og til. Så her kan du da i en IT-klasse tegne et par bokser, som kan være en server. Se. Og da så du at jeg fikk en feil her. Da kan du bruke Ctrl-Z til å undo, for jeg skulle ha to bokser. Og den ene boksen, det er da en PC. Og den andre boksen, det er her oppe, det er en server. Og mellom de så går det en eller annen form for kommunikasjon. Og da må vi tegne noen piler. Og så kan vi tegne pilen andre veien. Og av og til så ser du at du får sånne feilpiler, og da er det bare å tegne på nytt. Det var det jeg hadde lyst til å vise. Lykke til med bruk av Zoomit.